15 sekunder igjen. Starter med 20 og 4 høyre. 5 venstre halvlang. Krøn, 12 høyre. Krøn, 6 venstre. 6 høyre over krøn. 30, trang, 1 høyre veidere. 30. Hold høyre. Krøn, gupp. 1 venstre pluss, lang. 50. Kort, 4 høyre over krøn. 80. Krøn og omgående feildosert. Kort, 2 venstre. 50. 2 høyre minus, åpner. Krøn og omgående kort, 2 venstre minus. 2 krøn, kort 3 venstre minus. Krøn 20, tømmer, kort 2 høyre minus, kort 2 venstre. I veidele, 80. Kort 1 høyre, nyper over krøn, stein ytter. 5 venstre over krøn, 30. Kort 3 høyre. 6 venstre over krøn, kort 4 høyre minus. Kort 3 venstre minus over krøn, åpner. 60, 4 høyre minus. Opp 30, hold venstre, krøn, 50 opp, 2 krøn. Kort 5 venstre, kort 4 høyre. 60, ups, kort 3 venstre minus over grupp. Kort 2 høyre minus, nyper. Krøn, 2 venstre pluss. 3 høyre minus. Brett, 4 venstre minus. Krøn, 6 høyre. 6 venstre, 50. 5 høyre, 50. 5 venstre pluss over krøn. Ops, 80, åpning og feildosert. Kort, 2 venstre minus. 40. 2 høyre minus, nyper, stein inner. 5 venstre pluss over krøn, ekstra lang. 50. Kort, 4 venstre minus. 30, krøn, kort 5 høyre pluss, 60, 6 høyre, 5 venstre over krøn, 50, 5 venstre minus over krøn, opp 50, opp kort 4 venstre minus over krøn, 5 høyre, 50, kort 5 venstre minus, 60, 4 høyre over krøn, opp til krøn, kort 5 venstre over krøn, 60, krøn og omgående 4 høyre pluss, 60, krøn, 60, kort 5 venstre over krøn, og gupp, 80, krøn 30, og 6 høyre, krøn 80, opps, kort 5 venstre over krøn, ned 100, opps, stort gupp, og 2 høyre minus over krøn, 120, kort 3 venstre minus, hold inn, 50, 4 høyre pluss over krøn, 50, krøn, 80, hold venstre, krøn, opp 60, åpning og kort 6 venstre over krøn, 80, kort 5 venstre minus, 6 høyre, 60, kort 6 høyre, 50, hold venstre, krøn og omgående kort 6 høyre, usynlig gruppe, kort 5 venstre, kort 4 høyre minus over krøn, ja, 60. Skjønner du ikke stort gupp, opp 4 høyre minus over krøn. 20 gupp, 80, og kort 2 venstre, nyper. 4 høyre pluss over krøn og gupp, nyper. 6 venstre over krøn, 4 høyre, 30. 4 høyre pluss over krøn og gupp, 50. Krøn over mål, og 60. Kort 3 venstre minus over krøn. Gikk inn på 17.08. Hva skjedde? Jeg fikk ikke helt å stemme der. Ja, mer sånn line. Det var jo helt gærent i forhold til veien, da. Ja. Det kom feil over krønet, ja. Ja, riktig. Du sa hold venstre når jeg lå på høyre siden. Ja. Og da skulle jeg litt over der, og da...
Gikk ut på 17.08.